Jamen, det er jo sådan set meget nemt. Jeg får ikke bolden. Du får ikke bolden nok? Nej, og det er blandt andet min gode kammerat Rasmus Falk. Han løber rundt som en forvirret høne i en tønde. Og vi har faktisk vi har snakket om det. Så hvis Falk gav dig bolden mere, så vil der også være flere spilmandsscoringer? 11-12 stykker vil jeg vurdere. Men det må vi snakke med Falk om jo. Ja. Der er kun lavet en opfarvning, men der kommer her i sommerferien, så kommer der lidt nyt. Nå, det skal vi næsten høre noget om. Nej, det er der ingen grund til. Det bliver en lille surprise. Hvor mange tatoveringer har du egentlig, Martin? Det ved jeg ikke. Jeg har 2 fulde arme, og så har jeg et bryst og ribben og mave. Hvad betyder tatoveringer for dig? Det er kunst. Det er jamen, det er noget, jeg går op i. Det er noget, jeg synes, der er interessant. At udsmykke min krop på den måde. Vilje. Berocca, Red Bulls, protein, beta-alanin. Der er meget. Aminosyre. Nej, det er jo fordi jeg har vært der et stykke tid. Jeg har vært der i 6 år til sommer og har rett og slett lyst til å bare prøve noe nytt. En fotballkarriere er ikke så lang, og jeg har kun vært i 2 klubber, så jeg har lyst til å prøve se om jeg kan få til noe nytt her til sommer. Og er der så noget på tapetet? Jeg ved godt, du så lidt kan afsløre det her sikkert, men hvordan går det med de sonderinger? Nej, det vet jeg ikke. Det er min agent som styrer med det. Jeg har ikke fått noen konkrete telefoner fra han endnu, så jeg vet ikke. Men du regner med at spille fodbold et eller andet sted efter sommerferien? Ja, det gør jeg. Hvordan vil du så se tilbage på din tid i OB, de år du har været her? Du har jo haft fantastisk succes, specielt i 3 år med sølv og Champions League-kvalifikation og så videre. Hvordan vil du mindes tiden i OB? Ja, den er jo, kan jo på en måte deles i 2 da, med de 3 første årene hvor jeg var her, hvor vi vant sølv, og vi var et stabilt topphold. De siste 3 årene så har vi vært meget ustabile og hatt problemer med å komme spesielt høyt i rekken, så det har vært litt forskjellig. Det er selvfølgelig litt med økonomien som har vært på det siste å gjøre, men jeg håper at noen ganger så må man ned og arbeide enda hårdere for å komme opp igjen, så jeg håper at man er på vei opp igjen her i OB. Men som klub, hvad er det så for nogle minder, du tager med dig, og det er ved i Ådalen her? Nei, jeg har haft en fantastisk tid her nede. Jeg har trives godt i byen, haft gode holdkamerater. Så alt sånn har vært fantastisk gjennom 6 år. Det var ikke kun de 3 første det, så det har vært godt hele veien. Og selvfølgelig masse gode kamper på stadion. Spilt i Europa League og Champions League 2 kamper, så det har vært mange gode minner.